Denne høsten vil Se og Hørs motepoliti Jan Thomas besøke 9 norske byer med turnéen Jan Thomas Live. Kjendisstylisten gjorde torsdag formiddag de aller siste forberedelsene før den store førpremieren på Petter Stordalen hotellet The Thief 27. august. Hadde noen fortalt meg dette for 12 år siden jeg kom til Norge, så hadde jeg vel trodd at de var helt gal. Men det jeg gjør her i dag er å skyte en liten del av promoen min til Jan Thomas Live, som er turnéen min som jeg skal ut på nå til høst. Og vi er her i dag på The Thief i Oslo med denne fantastiske båten som jeg fikk lånt, så det skal se ekstra bra ut, for å legge en liten sånn special touch på førpremieren min, som skal være her 27. august klokken 7. Da blir det full ståhei, og da kjører jeg på, og da må det gjøres i ordentlig Hollywood-style. Jan Thomas lover at turnéen skal være usminket, noe som også er navnet på foredraget. I 20 år bodde Jan Thomas i USA og stylet Hollywood-stjerner. Nå har det gått 12 år siden han kom hjem, så da er det på tide å dele erfaringer med norske kvinner. Turnéen min er jo foredragsturnéen min, en inspirasjonsturné. Noe jeg har holdt på med egentlig hele livet, og holdt en rekke foredrag som går altså på dette her med å tørre litt mer, kunne være den beste utgaven av seg selv, bry seg litt mindre om hva alle andre måtte synes og mene om de valgene du tar. Tar man bevisste valg, så kommer de med konsekvenser. Har du da ryggraden til å deale med de, har du tenkt det nøye igjennom? Så jeg skal by på, altså foredraget mitt heter Usminket, og det er det det er. Vi skal ta en reise i mitt liv, og det er da rett og slett usminket. Det er sannheten. Vi så at du hadde med en eminent fotograf her også. Hvordan er det å jobbe med Kristoffer på den måten her? Jeg elsker å jobbe med Kristoffer. For det første så er han et rendyrka naturtalent, så jeg vet at det blir senest veldig bra ut. Dette her kan han, altså den faglige delen. Og så er det det andre også, den tryggheten av å ha med seg noen som man er så uendelig glad i, og som jeg vet med hånda på hjertet at jeg skal være sammen med resten av livet, som gir meg en trygghet. For det er jo klart, det er øyeblikk i livet mitt. Det var øyeblikk når vi seilte inn her på denne båten i dag, hvor jeg klyper meg i armen, så tenker jeg, hvordan våger du? Altså, hvordan kan du gjøre dette her? Og da er det godt å bare løfte blikket litt, og se at Kristoffer står der og gi meg den tryggheten som er i aller høyeste grad nødvendig.